enere av i spillet. Nå må Vegard enten si det er løgn, løfte koppen sin, så må vi telle om det er 7. Eller han må øke, få det høyere. Jeg ser det 22 år, jeg. Da ser jeg til 22 år av med i spillet. Så ser vi. Ja, ja. Ja, vil du begynne det da, eller ja, okay. Ikke vil sitte bak meg? Og du må ikke si det du har der, du kan lure de andre til å tro sånn. 6-2 år. 6-2 år, ja. Ja, et snill start. Du kan jo ikke kjøpe deg, faktisk. Ja, det kan du. Du kan øke til 3, 4, 5, eller noe annet, eller du kan gå inn på stjernelanding. 6-5 år, ja. 6-5 år, ja. Men kommer det til å komme og drikke som kan passe der, da? Nei. Jo, da er det som går ut som sukstad. 7-2 år, ja. Hvis han løg nå, og jeg øker til 8-2 år, så vil jo han slette litt. Men det tror jeg er ikke mye, så sier 8-2 år. Så sitter han med mange 2 år på. 7-5 år, ja, det er sånn. Sitter med minimum 2 stjerner under koppen der selv, vet du, det er det som er litt bra. Så kan den ikke løfte. Jo, det er ikke helt mye. Løfte, han har 2. 2 stjerner. 3 stjerner. Ingen. Åh, kollektivt! Kollektivt, så jeg hadde riktig, jeg satt budet. Bare du ser, hvis jeg har 10-4, så jeg fant alle 4. Ja. Jeg har 4, så, han hadde, ja, og du har 3. Ja, 3, så vi hadde vært mange. Så det blir 10. Ja, ja, det blir 10. Da har du små å gi fra seg en. Oi, turds! Nei, jeg kikker. Ingen. Ja, er det med alle, da? Ja, du mistet alle. Ja, du mistet alle. Det er ute. Hei, bro! Ingen av stjerna. Det var bløtt.